Hola på alle sammen, hjertelig velkommen til litt grann i Rocket League. Nå skal jeg prøve å brynt meg på en viss Håvard Aka Alacho. Jeg har liksom planlagt at jeg skal slå deg. Any day of the week, har jeg sagt. Så det hadde jo vært gøy om du slo meg, sånn foreløpig har jeg ikke slått. Nå har ikke jeg fått opprettholdt skillset. Jeg går på defensiven med en gang, jeg vet det, men vi får se da. Ja. Nå tar vi en trøsterunde, fordi du har såret meg. På deres vegne. Ja. Så da må vi vinne da, er det det du tenker på? Vi må vinne, ja. Jeg suger i doubles, da. Ja, du kan ikke suge like mye som du suger i singles. Åja, jeg suger! Ja vel, ok! Nei, men vi er bedre i doubles. La meg være bak, med mindre jeg må ta ballen, for eksempel. Ok. Det er greit, det er bra, for jeg suger i være bak. Skal du ta ballen nå, eller? Jeg tar den, du. Jeg tar den? Ja, det er egentlig feil, da. Nei, men det går bra, det, fordi ingen av de følger med, så... Ja, ok. Der, ja! Ja da! Ja da! Ja da! Trenger ikke stresse engang, vet du. Trenger ikke stresse engang, jeg er bare rett på. Kall og kalkulert. Så, perfekt. Var det de dreier meg? Jeg vet da, Søren, de følte sikkert ikke med at det var runde. Nei, det er greit det. Den tar du, vet du. Så ja. På siden, det er det mest effektive. Ok. Altid. Jeg fikk first touch da. Men det var en sugen first touch. Jeg skal prøve å få den ut med en... Jeg er i mål, jeg. Så. Jeg er i mål, jeg. Det er bra. Ja, jeg tenkte... Nå kommer den... Woho! Åh, der hadde jeg fått bicycle litt på nå, der hadde vi god kontroll. Jeg blir litt bakpå her, jeg. Oi, hva skjer da? Herregud. Det var lag, tror jeg. Det var dritlag. Oi, oi. Blir du litt bakpå? Mm. Jeg skal bare la han skyte den fremover. Takk. Det var hyggelig, Larry Barry! Larry Barry... Logan... Hva syns du om navnet mitt da? Det lurer jeg på. Renault? Altså, er du sponset av Renault, eller? Nei, jeg tenkte liksom sånn Renault, som i bilmerket. Ja. Og så Ronaldo, som i fotballspilleren. Så det blir liksom, what a save! Det er saves! Så det blir Renault-do, da. Jeg følte det var litt sånn... Ja, skjønte det. Det er jo humor. Det er bil og fotballhumor. Ikke helt dit. Nei! Jeg driter meg så jævlig ut nå. Fy flate. Der, ja! Eller på brann der, jo! Det er jo sjukest, altså! At det ikke ble mål. Jeg tror han ble litt sur også, fordi han drev å sprengte meg. Men du må trykke 4-2, 4-2. 4-2? Ja, det er standard. Det er go-to verbal abuse. No problem. Hva skjer med legget da? Jeg er sånn... Åh, shit, der hadde jeg skårt hvis ikke legget. Unnskyld. Nei, det var leggen, sin skyld. Ja, jeg er leggen. Holy shit. Hva er det? Åh, herregud, for en save! Sånn gjør man det! That's how I roll, bitches! Ja, det er det, ass. Du ruller sånn, du. De så meg rulle. Hvis det går inn nå! Det går inn! Det gikk ikke inn! Det gikk ikke inn! Se meg komme rett på ballen. Åh, det var deilig. Se på den der nå. Akkurat rett der den hadde vært, vet du. Perfect! You see me rolling. Jeg tar den, jeg. For en gang skyld. Ok. Da bare kjører jeg bakover, ja. First touch, ja, det er bra! Leggen putta den greit ute i feltet, da, for å si det sånn. Og der kom han jøken der. Skal jeg ta han? Jeg tar han, jeg trekker tilbake. Se på deg, ja. De så meg rulle. Faen! De hatet det. Det var noe veldig til legg. Er det en amerikansk server? Nei, det er EU. Det er bare det at det er noen av serverene som er dårlige. De krasjer veldig mye med meg. Ja, du tar den. Det er bra. Det var så vidt. Sånn. Yeah. Og der burde jeg vært, vet du. Jeg burde vært der selv. Jeg kan putte... Så det var det. Perfekt, putte den rett i feltet, men jeg rakk ikke å være der. Jeg tar den. Gratis mål. Skal vi no problem? Gratis mål. Nå må jeg score litt også, nå får du meg litt bak her. De baila. Stakkars. Ja, da vinner vi da. Ja. Kommer det ikke inn to andre da? Jo, det er han ene baila, så joiner den. Jeg tar den, ja. Du tar den. Nå må jeg score litt, nå må jeg være på aggressiv litt her. Det er bra de har en AI da, siden han ene duden er AFK. Ja, fordi AI-en i det spillet her er så veldig bra. Det er noen som faktisk klarer litt rann. Er det? Ja. Oi, der stoppet jeg. Holy shit. Nå kommer jeg inn på den her. Gus! Det er passning! Det er passning, Jonas! Ja, den går litt utenfor. Unnskyld! Ja da! Så kommer du, vet du. Det er deilig! Stakkars, ja! Der vant vi! Hurra! Men det var en kjempebra trøst for meg å dra i land den seieren der, hvor vi bare stakk, og vi lagget veldig, veldig mye.
trøstespill, vet du. Det er sånn jeg må være litt hyggelig. Neida, men det var hyggelig, det var moro. Det var veldig hyggelig, og du er nok en bedre Rocket League-spiller enn meg. Ja, vi får se på det. Foreløpig. Ja, foreløpig. I trained you well, Jonas. Ja, you trained me veldig vel, altså. Skal du ha. Hyggelig at dere så på, folkens. Legg inn en like og sjekk ut begge vinklene og linkene i kommentarfeltet. Og vi elsker dere! Tommel opp! Subscribe! Ha det! Da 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 da